for i medisineksempelet. Så har vi at så ved å bruke, og dette skal vi jo lære da, vi skal regne ut disse grensene her. Men vi har altså 0,8264, komma 0,9336. Så LU, LB mener jeg, og UB er lik, sånn her. Men vi har ikke sagt hva slags, i hvilken grad dette her intervallet dekker P. Og da sier vi gjerne med signifikansnivå. Nivå 95%. Så hvordan skal vi lese denne her? Jo, der sier vi at, her ser dere det at, legg merke til at 0,88 her er i det intervallet her, enig. For du har 0,82 og 0,93, så 0,88 er med i det intervallet her. Det var jo det punktestimatet vi hadde. Enig? Og det intervallet her det sier, det at dette intervallet her vil inneholde den sanne sannsynligheten med en sannsynlighet på 95%. I praksis så betyr det at hvis jeg hadde gjentatt forsøket mitt nå, med de 100 som jeg har sagt, vi gjentar forsøket med nye 100 og nye 100, så vil jeg i 95% av gangene, så vil det intervallet her, det intervallet vi får, det vil da inneholde den sanne sannsynligheten. Så hvis, for å si sånn, altså hvis, la oss nå si da at den sanne sannsynligheten, P, den, la oss si at den var 0,88 da, bare for å ha et tall. Og så gjentar jeg forsøket mitt 100 ganger, hvis jeg gjentar det 100 ganger, så får jeg massevis av sånne intervall. Jeg får 100 sånne intervall. Ok? Og i 95 av dem, så vil det intervallet inneholde 0,88. Mens 5 av dem vil enten være for lite, altså for mye til venstre, eller for mye til høyre. Det er det et konfidensintervall sier. Vi skal nå formalisere begrepene, så nå kommer det litt abstrakte ting. Men gjennom det eksempelet vi har sett på, så skal vi ha ganske god formening om hva er det vi definerer her. Så, formelt estimatorer. Så nå er det generelt. Så nå går vi vekk fra eksempelet vårt, og så snakker vi om et helt generelt tilfelle. Da har vi, utgangspunktet vårt er at vi har en statistisk modell. Så vi har gitt et sett forsøksvariabler. Nå trenger det ikke være 100 lenger, nå kan det være 1000, sant? De er da fordelt lik populasjonsvariabelen, som har en eller annen fordeling. P theta x er lik x. Hvor theta er en parameter som beskriver sannsynlighetsfordelingen vår. Hvor får vi den her ifra? Jo, det er kapittel 5.
Hvis dere husker siste oppgave i øving 5, så skal dere formulere statistiske modeller, sant? Basert på hvordan dere ser figuren, sant? Den ene var jo åpenbart en normal fordeling, mens den andre må dere søke litt av for å finne. Så disse her, det nå antar at vi har gjort den jobben, så vi antar at vi har gjort jobben i kapittel 5, og at vi har gitt en statistisk modell. Ok. Så den parameteren som vi da søker etter har ikke nødvendigvis nødt til å være den suksesssannsynligheten. Det kan være en helt annen parameter. For eksempel forventningsverdi og variant og standardavvik i normalfordeling. Og så har vi da en antakelse om at hvor theta er med i en eller annen parametermengden. Vi husker at for eksempelet med legemiddelet, så var parametermengden intervallet fra 0 og 1, for den sannsynligheten kan bare være fra 0 og 1. Men vi kommer til å se at med andre modeller, så har vi andre parametermengder, og vi har andre parametre vi ønsker å estimere. Så dette her er generelt. Første definisjon er hva en estimator er for noe. En estimator. Her så vi et eksempel på en estimator. La oss nå ta den generelle. Da sier vi, theta er jo den parameteren vi ønsker å finne, så en estimator, den har hatten over seg. Da forteller vi oss selv at dette er en estimator. Den er simpelthen en funksjon av forsøksvariablene våre n. Så det er en funksjon. Det er en funksjon av forsøksvariablene. Ok? Det er en estimator. Jaha, kult! Med andre ord, det kan være, vi kan lage mange estimatorer. Det er ikke alle som er like gode, og det er ikke alle som er forventningsrette. La oss gjøre et tankeeksperiment. Nei, ikke la oss gjøre et tankeeksperiment. La oss utvide horisonten vår litt for å forstå estimatorbegrepet. Det er selvfølgelig fundamentalt her. Så la oss finne på en annen estimator for legemiddeleksempelet. Da kaller jeg denne estimator for min en der, for da sier jeg at det er alternativ en estimator. Er det noen som kan lyst til å komme og prøve å lage en egen estimator? En ny estimator. P2-hatt. Lik, oi. Noen som har et forslag, det kan være hvilken som helst funksjon. Det kan være hvilken som helst funksjon av disse x-ene. Ok. Jeg kan jo si til meg selv at ja, den første og beste er store sannheten. Jeg kan si for eksempel at det første personen den første personen som fikk legemiddelet, han er representativ for hele gjengen. Det kan jeg si til meg selv. Jaha, kult. Så jeg kan bare rett og slett si X1 der. Det er ikke gjennomsnittlig, bare sier X1. Første pasient.
ingenting som stopper meg fra å definere den estimatoren der. Jeg gir altså blaffen i de 99 andre, for han, den ene der, han var såpass viktig at jeg tror på det. Dette en estimator. Ok. Så nå har de to estimatorer for samme sannsynligheten. Realiseringen ikke den samme, enig? Her var realiseringen. Var 0,88. Hva realiseringen her? Da må vi bla litt. Oppover. Det var 1. Det var 1. Så realiseringen her. Er 1. Ikke sant? For han ble frisk. Akkurat den pasienten, han ble frisk, så han fikk verdien 1. Her får vi 0,88, for dette et gjennomsnitt. Du tar alle sammen og deler på 100, sant? Spørsmål! Denne forventningsrett? Hvis jeg gjentar eksperimentet mitt 100 000 ganger, med 100 personer, ja. Måle den første hver gang. Ok, la oss sjekke om en forventningsrett. Forventning av p-hatt er da lik forventning av x1. Men x1 er Bernoulli-fordelt med suksesssannsynlighet P. Så dette her er P. Så denne er forventningsrett. Det er jo interessant. Så i det lange løp, så vil den her gi det samme som den her. Hva er forskjellen, så tror dere? Når de sier i det lange løp, så sier de at hvis jeg gjentar meg selv, mange nok ganger, hvis jeg gjentar eksperimentet mange nok ganger, så vil de i det lange løpet gi det samme svaret til slutt. Men hva er forskjellen? Jo, den her da, hvis de skal gjenta forsøket mange ganger, så kan det godt hende at de slipper å gjenta det så mange ganger som vi må gjøre det her. Enig? For her har de brukt alle 100 observasjonene, her bruker bare første. Så konvergensen her vil være betraktelig senere da. Det vil ta mye lengre tid for oss å finne ut når er det den her går, når er den forventningsverdien her nærmer seg P, mens den her går det mye kjappere. Ok, så vi hadde forventningsrett. Estimator, og nå er det definisjon, den generelle. Den er akkurat som de skriver. Da tar vi forventning av theta, og den skal være lik den ukjente theta. For alle, theta med i parametermengden theta, store theta. Så de to estimatorene her, de er begge forventningsrette. Fordi forventningen av estimatoren er lik den ukjente parameteren vi prøver å
finne ut. Er det noe som tør å fortelle meg? Hva er den hovedsakelige forskjellen mellom de to der? Hvem vil ha valgt denne estimatoren her? Hvem vil ha valgt denne? Hvem bryr seg ikke? Ok. Hvorfor vil vi heller velge denne enn denne? Ja. Grunnlaget er bredere, ja. Riktig. Men la oss nå si at helt sånn... la oss nå si da at... Ok, du skal... Det du mener er at du bruker alle dataene dine, ikke sant? Ja, det er 100 mot 1, ja. Så hva er det du tjener? Hva er det du får igjen av det faktum at du bruker 100 kontra bare én person av de 100? Hva er det som gjør at denne estimatoren her er bedre enn den estimatoren her, synes du? Ja, nesten. Du bruker, sant? Du kaster jo bort ressurser, det er jeg enig i. Det er helt enig. Så hvis jeg skulle ha laget en statistisk forsøksrekke for denne, hva hadde jeg gjort da? Jeg hadde bare valgt en like en, sant? Ok, skjønner dere? Så hvis de først hadde bestemt meg for å bruke, jeg vil bruke denne, da endrer jeg forsøksrekka mi, og så sier jeg at jeg vil ikke ha, da er det ikke vits å teste 100, bare teste 1 da. Og da har jeg unngått det problemet ditt. Skjønner du? Ja. Altså, jeg skal velge en estimator. Jeg kan enten velge en estimator hvor jeg sjekker 1, eller om jeg kan velge om jeg sjekker 100 og tar gjennomsnitt av dem. Problemet med det tallet der, er det at usikkerheten rundt det er mye større. Skjønner du? Hva er det det tallet her sier? Jo, det sier 1. Altså, hvis du vil realisere det, så får du verdien 1. Aha, herlig! Nå er jeg sikker på at jeg blir frisk hvis jeg tar medisin. Sant? Det er du ikke. Enig? For det er ikke sikkert. Og det er problemet. Usikkerheten rundt det er forskjellig. Så med andre ord, hvis jeg skal lage et intervall nå, som forteller med pluss minus her, ikke sant? Hvilket intervall tror du blir størst? Det, eller det, lengden på intervallet, ikke sant? Jo smalere intervallet er, jo sikrere er vi enige. Og denne her, han får et stort intervall, fordi vi er usikre på tallet som kommer ut. Mens denne får et lavt intervall. Så det er usikkerheten rundt estimatoren som er vesentlig, sant? Og denne her har en veldig flott egenskap, som vi skal straks vise, som gjør at vi kan, som er årsaken til at denne er bedre, da. Men kort sagt da, hvis de tar og regner ut forventningsverdien, hvis de tar og regner ut variansen av den der, varians er jo det som beskriver spredning. Hvis de regner ut variansen av den der, altså var p hatt i annen, så er det lik p gange 1 minus p. Dette er en sånn Bernoulli-teori, du kan bare gange dem med hverandre. Hvis de nå tar variansen av min første estimator, denne her, en over en, sånn, så får jeg med litt regning, og den skal vi vise etterpå tydeligere, men da får jeg med litt regning, p, 1 minus p, deler på kvadratrot av, ja, ikke variansen da, over n, ser du det? Så jo større n er da, jo mindre blir variansen. Ser dere det? Hvis jeg nå tar n lik, i stedet for 100, så tar jeg 1000 mennesker inn i, med i forsøket mitt.
så variansen veldig liten, og det et tegn på at intervallet blir smalt. Her får ikke den egenskapen, ser dere. Har ikke noe avhengighet av antall forsøk her. Så her er variansen høy og intervallet. Så usikkerheten rundt den her er mye høyere enn usikkerheten rundt den her. Og den her har den fine egenskapen at jo større forsøksrekka er, altså jo større n er, jo mer nøyaktig får du. Og når du tar n mot uendelig, hva får du da? Null. Da er du helt sikker på å treffe det rette. Så denne her er en god estimator. For den har akkurat den egenskapen vi ønsker, nemlig at hvis de tar med flere og flere med i forsøket mitt, så skal jeg komme nærmere og nærmere det rette svaret. Hvis de tar med alle i hele populasjonen, da har jeg akkurat det riktige svaret. I prinsippet. All right. Da tar vi pause der, og så skal vi gå løs på å begynne å beregne disse intervallene, og se hvordan vi finner frem til dem.